Ja, velkommen hit alle sammen, og en spesiell velkommen til generalsekretær Jens Stoltenberg. I de tre baltiske landene håper å kunne åpne den første nå om ikke så mange uker. I Romania, altså vi oppretter i de tre baltiske landene, Romania, Bulgaria og Polen. Og det ikke veldig store kommandostrukturer, men det noe nytt, fordi det at NATO vil få offiserer, strukturer etablert i de landene som skal planlegge, som skal tilrettelegge for øvelser, og som skal hjelpe til med forsterkninger dersom det skulle være påkrevet. Dette gjort, i ferd med å bli gjort, under gjennomføring, og andre ting kommer. For at NATO fortsatt skal være sterkt, så må vi ikke bare omstille, modernisere, effektivisere styrkene våre. Det gjelder Norge, men det gjelder også andre NATO-land. Men vi må også bruke mer penger på forsvar. Mange norske politikere, min erfaring i hvert fall, elsker virkelig å møte folk. Elsker å få den praten med folk. At det oppriktig. Det tok meg litt tid å skjønne, men det oppfatter jeg som oppriktig. Og så det jo et ønske fra politiske ledere å vise at vi fortsatt et fritt og åpent land. Og det tror jeg på en måte blitt sterkere og viktigere for deg etter 22. juli 2011. Samtidig som det var liksom en vekker for vårt land. Da. At det går ikke alltid bra. Så det jo dilemma det der, men jeg ikke overrasket over at han gjør det. Så kan det godt en annen måtte diskutere seg litt fram med sikkerhetsfolka sine om å få lov til det. Vi krever fast struktur, baser, NATO-baser i Polen. Først da blir Polen beroliget. Har NATO planer om å legge ut, altså etablere store, sterke baser i Polen? Det NATO gjør det vi vedtok sammen med Polen og alle de andre NATO-landene i fjor høst, nemlig å for det første øke vårt militære nærvær, både gjennom at vi har mer øvelser, gjennom at vi har mer nærvær i Østersjøen, og gjennom å etablere det vi kaller NATO-kommando-kontrollenheter, blant annet i Polen, som skal styrke lette mulighetene for både øvelser, men også forsterkning dersom det skulle trenges. Med baser da? Det ingen planer om noen permanente baser, men det planer, og vi i ferd med å iverksette økt militær nærvær ved at vi har mer rotasjon på styrker som går ut og inn. Vi har mer øvelser. Og vi har de nye kommando- og kontrollenhetene. I tillegg har vi air policing, altså luftpatrullering, også fra Polen. Hvordan vurderer du trusselen fra den enklaven i Kaliningrad? Så vi ser ingen umiddelbare trusler mot noe enkelt NATO-land, men vi ser et Russland som er militært sterkere, som øker sin militære aktivitet, som øver mer, og det grunnen til at NATO svarer som vi gjør. Ja, han var jo Norges statsminister, og nå han NATO-leder, eller sjef. Har vel visst om han i ganske mange år. Mer enn det vet jeg ikke. Han var statsminister for Arbeiderpartiet, eller ja, leder da. Jeg mener at Jens Stoltenberg en veldig god kandidat som generalsekretær, og nå har han blitt det. Vi heldige.